Musikantene fra Drammen. Historien som dere skal nå ta del i kunne ha skjedd en annen gang for lenge siden. Eller kanskje ikke. Hvem vet? Det man kan si helt sikkert, at akkurat dette skjedde i byen vår, Drammen. Og vi elsker vår by, Drammen. Det handler om fire gode venner som klarte å bevise en gang for alle at vennskap og kjærlighet vinner over alle hindringer og skaper fred. Det var en gang en konge som bodde i et slott. Kongen hadde en datter som han elsket over alt han gjorde. Prinsessen vokste opp, og faren hennes bestemte at hun måtte gifte seg med en passende mann. Men prinsessen ville ikke gjøre alt som passet hennes fars ønske. Jenten min prinsesse, du blir så tynn. Se deg selv i speilet, du føler så skrekkelig synd. Jeg vil bry meg om din beste, min venn. Trøst, ja det kan du få. Kanskje trenger du en lege, min venn. Fantastisk å få se kongen, men kongen ble selvfølgelig lei seg. For prinsessen ville ikke gjøre som han ville. Det er ikke alltid barn vil gjøre som foreldrene ønsker. Men nå skal vi se. Når kongen la planer om å komme til Drammen til konserten på Store Torget, var det i skogen, rett utenfor byen, fire gode venner som møttes på en gammel scene. Dette er Esselet! Yes! Katten! Hunden! Og selvfølgelig trubaduren! De har øvet mange, mange timer på denne scenen. Ja, de har laget naboer som bor i de nedliggende hus. Og de sammen har laget en sang som heter Hva kan være bedre her i verden. Nå skal vi høre den sangen. Hva kan være bedre her i verden?
fra Drammen som sjøng Hva kan være bedre her i verden? Og nå skal vi på konsert på torg. Det arrangertes et spesialkonsert på Bragernes torg. Dere har sikkert vært der og sikkert sett lignende. Og nå, kongen skal komme ut og sette seg på spesialbalkong. Og selvfølgelig prinsesse for hele kongefamilien, de har en spesialplass. Der står man til senter. Vi skal se på hva som skjer. Og forskjellige deltakere går ut på scenen. De synger, de spiller, de prøver å imponere på kongefamilien. Og nå skal vi høre musikantene fra Drammen. Nå skal de komme ut med en sang som heter Stjerne fra utlandet. 1, 2, 3, 4. We'll be right back.
av første delen. Nå en bitteliten pause, så kommer vi tilbake og fortsetter. Historien fortsetter. Prinsessen forsvant. Alle skal prøve å finne hvor prinsessen er. Så bare sitt på plassen og vent. Er det noen som har trenger å ta en liten pause, så må du gjøre det.